Er arbeidslivet, idrettslaget, nabolaget og vennegjengen kun for de som passer inn i malen? En av fem i Norge sier at de opplever diskriminering som resultat av alder, sykdom, etnisitet eller seksuell identitet. Og hvorfor er det sånn? Og er det egentlig noe å gjøre med det? Per Are Løkke, Vinnie Nyheim Jomisko og Elisabeth Ugrenina. I dag skal vi snakke om alle disse ulike måtene vi mennesker avviser hverandre på, og hvordan det påvirker oss. Begynn med deg, Per Are. Du er psykologspesialist og har fulgt ungdom i Norge gjennom flere tiår. Du har skrevet mye om det du kaller for ungdommenes motsetningsfylte virkelighet. Og i 2021 så ga du ut en essaysamling om de mange liksom krisefortellingene innenfor dette her, som heter Ungdommens transformasjon. Hva er det som gjør virkelighet til ungdom i dag så motsetningsfylt? Jeg tenker at den alltid har vært motsetningsfylt, men at altså sånn grov sex, så kan man si at ungdomsfasen har jo alltid vært fylt av transformasjoner, konflikter, oppgjør med foreldre, ut i nytt land, finne seg selv på en ny måte. Men i gamle dager så var det kanskje mer sånn utsatt, altså fattigdom, rus, kriminalitet, altså klasse. Mens i dag så har det kommet en ny form for utsatthet, tenker jeg da. At medier, skolepress, veldig sånn intenst opptatt foreldre, absurd, liksom, litt sånn patologiske bilder av hva menneskelivet handler om. At dette invaderer ungdommen veldig i dag, i tillegg til de gamle. Så det er både en gammel og ny utsatthet, og det invaderer ungdom veldig, da. Det er vanskeligere å skjerme seg fra verden enn før, på et eller annet vis. Ja, uten tvil. Altså, halvparten av unge med store psykiske utfordringer søker ikke hjelp, og en av tre av de som blir mobbet på skolen sier at, eller de rapporterer at det er ingen voksne som vet om det. Hvorfor er det den der usynligheten her, hvor er den kommet fra? Hva er det som skaper den? Jeg tenker at det er også litt dobbelt, at vi har fått et altfor enkelt bilde av ungdomsfasen. At ungdomsfasen er jo noe som er komplekst og vanskelig og smertefullt og konfliktfylt og sammensatt for alle. Så man har liksom ikke klart å skille mellom normale problemer og veldig, veldig vanskelige problemer. At det er helt flytende. Så ungdommen, når de da skal finne seg selv i dag, så møter de dette språket som egentlig er veldig dårlig, da. Så det er liksom mitt poeng med boka, er at ungdommens komplekse identitet egentlig blir avvist. Den har ingen plass i samfunnet i dag. Og terapier blir enklere og enklere, og man snakker mer enklere og enklere om hva ungdommer sliter med. At det er press, sånn og sånn og sånn. Men alle ungdommene er jo veldig komplekse, fylt av motsetninger. At det er egentlig en sånn grunnleggende avvisning, hvor de ikke får ordentlig plass til det, da. At det er klisjeene som dominerer det rommet der. Ja, veldig. Fremfor det nyanseringene og det faktiske behovene. Ja, for når du snakker med en ungdom, så stemmer egentlig ikke noe av det du leser om hele tiden, om skole og altså sånn. Alle har skole, føler et press, men de føler på veldig forskjellige måter. Så alle disse problematikkene har jo 100 forskjellige undergrupper av problematikker, og satt sammen på sine individuelle måter. Så mitt poeng er at liksom det er sånn masse generaliseringer og klisjeer, det øker for hver dag, mens kompetansen til å møte hver enkelt ungdom og individuelt, og det rommet de trenger, det holder vi på å utslette, for å si det litt sterkt, da. Og da mister de rommet til å bli seg selv. Jeg har sett store undersøkelser fra USA som viser at forekomsten eller rapportering av psykiske lidelser
spesielt hos unge jenter. Altså hvis du ser på den kurven der fra med rundt 2010 eller fra med iPhone ble lansert, så det ganske sånn likt, altså salget av iPhones og rapporteringen av, altså der ser du som en sånn virkelighet som ikke sant, man tenker at altså det bare for at man blir eksponert for sosiale medier og sånn, eller det sånn at man blir ja, og ja, nå vet jeg at det noe som heter angst, nå vet jeg at det noe som heter depresjon, det at det har blitt mye vanligere å snakke om, også blitt en del av popkulturen da. Ser du noe av dette her, altså du har jo vært aktivt, altså aktiv psykolog i løpet av denne samme perioden. Har du sett noe av den samme veksten, den samme utviklingen? Ja, det jeg ser at det blir mer og mer sånn, de kommer, jeg har depresjon, jeg har angst, jeg har sånn, jeg har sånn. De har lært seg ordene. De har lært seg ordene, og så kommer de og spør hva det er. Så det 100 forskjellige former for depresjon og 100 forskjellige former for angst. Så da, etter 3 timer så det borte på et vis. Når du blir kjent med et menneske så de der bildene borte. Men samtidig så det, jeg helt sikker på at det mye mer press på, som folk, ungdom føler i dag. At vi har laget en sånn kultur hvor til og med liksom barn på barneskolen får angstanfall fordi de begynner å tenke at de kanskje ikke skal klare seg på universitetet eller ha fravær 2 dager, så tenker de at de kan ikke ta det igjen. Nei. Og det er jo helt absurd. Ja. Altså det er en helt sånn fatalistisk. Ja. Og det kommer jo av de forestillingene som vår kultur lager da. Altså ungdommer kan jo være ganske flinke til å dra skarpe linjer, skarpe grenser mellom liksom inn- og utgruppe, hvem som med og hvem som utenfor. I en av de tekstene dine så sammenligner du det med piken med svovelstikkene, som altså, hvor du beskriver den der følelsen av å stå utenfor i kulla da, i mørket, og så se inn i den varme stua, som hun gjør i eventyret. Hvem er det som de perfekte vinnerne blant de unge i dag? Hvem som sitter inne i stua der? Nei, altså jeg tenker det spørsmålet du stiller nå en del av problemet da. Men jeg tenker det ikke noen vinnere egentlig, og ikke noen tapere. Nei, det var jo med i godt. Men jeg tenker at problemet, jeg tror jeg har møtt en lærer på 30 år som har klart å, altså det som jeg har møtt, som har klart å integrere en klasse sånn, hvor det vanskeligheter. Så han fikk alltid å sitte i en ring, og så var det en eller to som følte seg veldig utenfor. Og så fikk han alle til å snakke om de tingene de selv sleit med. Og enten det var noen, og da noen opplevde at noen var død, det var skilsmisse, det kunne være alle slags identitetsproblematikker. Og så fikk han alltid å skjønne at alle hadde det vanskelig på sin måte. Ja. Og dermed så oppløste de der stereotypiene. Så han klarte å lage en varm stue da, følte du. Og det gjorde han da ved at både forskjellene til alle kom frem, samtidig som alle også var like. Så det synes jeg var i samme båt. Alle var i samme båt, men alle forskjellige og gutta, alle var i Noahs ark på et vis eller sånn. De også hadde ting de slet. Altså det var interessant for de som kan ha følt seg utenfor, og at også de Så det forandret hele det der at man konkurrerte eller hadde lagde sånn dårlige bilder. Det er utrolig bra sånne øvelse i gruppedynamikk der. Hvorfor er ikke dette bare blitt implementert, heter det kanskje, i skolen? Jeg tror det veldig vanskelig. Hvorfor det? Snakket, jeg vet ikke. Jeg tror det bare var at han hadde en evne til å... Det kan bli veldig sånn stivt eller vanskelig. Han hadde en sånn evne til å få skape den kontakten da. Nå har jeg tenkt mye på opp igjennom året, de her såkalte løvetannbarna, altså den forskningen som viser hvordan barn som har, altså veldig mange barn i verden, vokser opp under ganske umenneskelige forhold. Altså om det på søppeldynga i Manila, liksom. Altså, men selv mange av de greier seg ganske bra. Og at det der, hva man ser felles, det fellestrekket som vel går igjen, at de har alltid en voksen person som de forholder seg, gjerne sånn bestemora, eller en lærer som veldig flink, da. Liksom, bare du har den ene personen å forholde deg til, så øker sjansen din veldig for å kunne få det bedre og ha å overleve rett og slett. Da. Ja, ja. Ser du, finnes de voksne i dag, blant de du møter? Er det lærerne? Ja, det finnes utrolig mange flotte lærere, engasjerte lærere. Men jeg tenker også at jeg har skrevet en ny bok sammen med en annen som heter En håndbok til ungdom med vanskelige foreldre.
Så da har vi snudd det litt mer om at det det voksne man skal rette søkelyset på, da. Og da blir det jo tydelig når vi skriver den at barn og ungdom oppdrar jo også sine foreldre, og de er enormt kreative på å tilpasse seg. Men at det kreative arbeidet de gjør, blir ofte borte. Det ingen som ser det. Og så liksom flyttes fokuset mot dem, og det de som har angst og depresjon. Men egentlig så er det masse kreativt arbeid. Og det utrolig mange som har vokst opp i tøffe kår, som hvor det en enorm kreativitet og kraft i det, hvis du får uttrykk for det. Og veldig mye kunst, altså, det jo barn som har vokst opp i smertefulle, som liksom uttrykker. Ja. Men det tenker jeg ofte man blir borte også, da, når man så opptatt av diagnoser og press og sånn og sånn og sånn. Så blir liksom de dypere tingene. Men det morsomt å se deg her i dag, Per Are, for jeg har ikke sett deg på cirka 40 år siden sist, og du var jo fritidsklubbleder for meg da jeg var kid. Ja. Og det var på Nesodden. Din far drev jo Pers, en kroa der ute, og det var jo kjent for å være, ikke til belastning for din far, men det var jo kjent for å være et sted hvor der var det fort gjort å få juling. Da var det fort gjort å få juling. Ja. Jeg tenker på det sånn som det var før vi snakket, før vi begynte i Spria. Vi sitter jo midt i Pride, Pride Oslo, regnbueflagget i Oslo nå. Altså for eksempel det var, hvis du hadde hull i feil øre, husker du de kodene? Ja, ja. Altså det var så fort gjort å bare, altså en ting var å bli fryst, men altså rett og slett å få juling, altså at det var farlig å være på utsida. Ja, ja. Det gikk ikke en helg uten at folk ble slått ned og våret hjem, ja. Ikke sant? Og det var jo, men altså, finnes den samme harde intoleransen den dagen da? Ja. Altså, jeg kan ikke sammenlignes det hatet som, altså da var det ofte mot arbeiderklassen, faren min var jo kapitalist på en måte da. Så det var et enormt hat mot kapitalister og mot alle som var forskjellige. Men plutselig, det husker jeg forandret seg på 80-årene, altså når folk skulle begynne å tjene penger. Når jappetiden kom da. Ja, ja. Så før det så var jeg livredd, for da var det en sånn følelse at alle hatet meg fordi jeg var kapitalistsønn. Storkapitalen i form av sånn liten kro ut på Tangensetteret. Plutselig var jeg kul, da. Ja. Men jeg tenker den hardheten egentlig, at det mer sånn, nå er det mer sånn ubevisst rasisme, da. At det ligger liksom, alle sier at men jeg er åpen og jeg er tolerant. Men når det kommer til visse situasjoner, så tyter du ut da likevel, da. Etter et par pils på kroa, så kommer det frem allikevel. Så kommer det frem allikevel. Og det det som tenker jeg ofte problemet i dag, den ubevisst, at det ligger liksom i oss. At vi trenger liksom at vi må hate noen og fylle på noen. I stedet for å se at hvis vi selv er fremmede, alle er fremmede på et vis. Og hvis vi ser det fremmede i oss, så tåler det fremmede og forskjellige andre. Ja, det er ikke bare i ungdomslivet at stua kanskje er mest åpen for disse perfekte vinnerne. Elisabeth, du er sosiolog, og du har vært leder for Higher Studie her ved Oslo Met, hvor du ser på inklusjon altså graden av inklusjon i arbeidslivet. Ja. Da har forsket på diskriminering og hvilke holdninger som norske arbeidsgivere har til personer med ulike funksjonsnedsettelser. Hva fant dere? Var det noe overraskende? Jeg kan først starte med det vi fant. Det var egentlig to deler da, av dette studiet. Så den første delen av studiet så sendte vi ut to fiktive søknader til ekte jobbutlysninger, eller gjennom finn.no. Hvor den ene fiktive søkeren hadde et hull i CV-en 1 til 2 år tilbake i tid, og skrev i søkebrevet at dette skyldes at det har vært ute på grunn av psykiske helseproblemer. Men for at den andre søkeren, fiktive søkeren, skulle være så lik som mulig, de var jo like med hensyn på kjønn og utdanning og arbeidserfaring, men den måtte jo også ha et hull i CV-en. Så det hullet i CV-en forklarte de med at han hadde vært ute på reise. Og så sendte vi jo disse her med 1 til 2 dagers mellomrom, og så målte vi da i forhold til
hvem som da fikk en telefon eller e-post fra arbeidsgiver med invitasjon til jobbintervju. Ja. Og det vi fant da var at personer som signaliserte at de hadde vært ute på grunn av psykiske helseproblemer, de måtte søke 1,4 ganger så mange jobber før de ble innkalt til jobbintervju. Men for å få litt mer tak i hva var det som egentlig ligger bak denne forskjellsbehandlingen, så var det en av forskerne på prosjektet, hun da kontaktet da alle arbeidsgiverne som hadde vært en del av eksperimentet, og spurte om de var interessert i å bli intervjuet. Og det hun fant da gjennom de dybdeintervjuene med ganske mange arbeidsgivere, var at mye av forklaringene her kunne deles inn i produktive versus sosiale forhold da, med det å passe inn på arbeidsplassen. Og av de produktive forklaringene så kom det ofte det at de var redd for høyt sykefravær. At de på en måte bare skulle bli borte fra arbeidsplassen, ikke stille opp da, sånn som den ideelle arbeidstaker ville gjort. Og så var det mer på det sosiale som gikk veldig mye på å passe inn. At de kanskje ikke passet inn i arbeidsmiljøet. Og at de også muligens da ikke hadde nok kontroll over sin egen mentale helse på jobb. At altså, det kanskje, du er gæren? Ja, kanskje ikke fullt så ille, men at de kanskje dro liksom energien ut av de andre på jobb, da, ved å plage de da med sine mentale helseproblemer. Ja, det er noe med altså, at man sidestiller det psykiske helseproblemer med det å være sær, ja, eller det å være utagerende, eller det å ikke. Altså, det er jo ganske sånn gammeldags, for det var ikke spesifisert i søknaden hva slags, altså, men det kunne jo vært depressive episoder, altså det er jo ikke nødvendigvis at du har gått berserk og ødelagt det arbeidsplassen du jobbet på før. Nei. Så det er jo altså at det er den side, at man likestiller psykiske helseproblemer med det å være umulig, da, eller det å rett og slett ikke passe inn. Ja, og ikke passe inn, men også det at hvis du har hatt en periode borte på grunn av psykiske helseproblemer, så er det sånn at det henger ved deg. Da skjer det igjen. Du blir ikke frisk. Ja, du blir aldri frisk av det. Nei. Mens man kanskje ikke tenker på at alle kan jo være borte av mange ulike årsaker, at man kan være borte fra arbeidslivet en periode. Ikke sant? Det er jo veldig interessant, for det er sånn, min lille kjepphest her i livet er å prøve å få mental, at man skal se på altså psykiske helselidelser som på samme nivå som somatiske. Da. Ja. Og hvis, la oss si at du hadde en gap i CV-en din på halvannet år fordi at du hadde vært inne på Radiumhospitalet. Ja. Så, og tilbakefallte liksom. Ja. Hadde hatt det samme. Altså, har dere tenkt dere noe omkring det? Nei, men der har jeg faktisk en personlig erfaring da. For jeg var borte 1,5 år nesten på grunn av kreftdiagnose. Så jeg opplevde vel det at det ble stilt en del spørsmål, det var en jobbsøkeprosess, at det ble stilt litt spørsmål med hvorfor jeg ikke hadde publisert i en viss periode og ikke vært første forfatter i en viss periode. Så jeg føler at, men samtidig så ville det nok vært annerledes enn om jeg hadde vært borte på grunn av psykiske helseproblemer. Det tror jeg helt klart. At man blir jo liksom mer frisk, da, tror jeg kanskje at arbeidsgiver tenker. Men så for oss så var det litt overraskende. En ting er de produktivitetshensynene. Men det var litt overraskende at det betydde så mye at det sosiale, at det på en måte var så viktig å passe inn i en eller annen sånn ideal. Ja, det at sosialitet er det samme som eller konformitet, på en måte. Ja. At det er ikke sånn, alle skal her på julebordet vårt, det er alt mulig, ikke sant? Det er et eller annet, litt hard uuttalt ekskludering, eller her blir det jo uttalt, men altså at man, her har vi det veldig sosialt. Det høres litt creepy ut. Men det må også sies da at det er mange arbeidsgivere som er inkluderende og jobber for mangfold, så en eller flere arbeidsgivere, de sa for eksempel at det var viktig at desto mer mangfoldig arbeidsstokken er, desto bedre kan du favne om andre ansatte, men også her var det jo da i forhold til å jobbe i en barnehage, foreldre og barn, at det er faktisk en styrke, det er en viktig erfaring man kan ha med seg videre i arbeidslivet.
Så jeg tror det som at det viktig da, at det en viktig erfaring, en levd erfaring, det også har vært ute arbeidslivet på grunn av sykdom, somatisk eller psykisk. At det viktig. Men tror du det skjer en endring? Jeg prøver, kanskje bare for jeg nettopp så en nyhetssak om at Johan Andresen, som driver da dette store industriforetaket, eller eierskapet, at det nå skal bare, jeg vet ikke om jeg overdriver selv, men nå skal jeg bare ansette autister. Ja. Da tenker jeg, nå det veldig inkluderende. Har du gjort noen refleksjoner på det? Altså, blir det mer inkluderende? Statistikken tyder ikke på det. Hvis du ser i forhold til, vi har jo den så eksperimentelle data som vi har brukt, det har vi en veldig kort periode. Men Statistisk sentralbyrå for eksempel har jo statistikk ganske langt tilbake i tid, og det man ser at yrkesaktiviteten for personer med funksjonsnedsettelse har ligget på omtrent 40% pluss minus noe. I mange år, uavhengig av endringer i arbeidsmarkedet i forhold til om det gode eller dårlige tider, politiske virkemidler, det liksom veldig stabilt. Og hvis du ser da i forhold til Europa, så ligger faktisk Norge under gjennomsnitt for Europa. Selv, det har jo vært et ganske stort fokus på, altså på dette med inkluderende arbeidsliv de siste 10-15 årene, men det har ikke vist seg å ha noen effekt. Nei, forløpig så ser det ikke sånn ut. Vinny, du i likhet med Per Are, så du psykologspesialist. Du har vært opptatt av sammenhengen mellom rasisme og psykisk helse. 6 av 10 som oppsøker psykologhjelp for rasismerelaterte forhold opplever å møte behandlere som ikke forstår hva de opplever. Tvert imot så er det mange av dem som går i forsvar og mener at og mener selv at de fargeblinde, og da følger de gjerne opp med ikke være så hårsår, du må ikke tolke alt i verste mening, det var ikke sånn ment, og så videre. Det høres ganske... Du kaller det for gaslighting. Mm. Det er et begrep man kjenner igjen fra retorikken i USA for tiden. Hva mener du med det? Det er selvfølgelig satt litt sånn på spissen. Jeg tror at det finnes mange flinke psykologer der ute også, men vi har jo ikke tema rasisme er jo knapt tematisert i vår utdanning og andre helseutdanninger, som gjør at vi psykologer ikke har et godt nok språk, ikke spør mennesker nok om sine opplevelser og erfaringer rundt rasisme, og at det for noen kan bli litt sånn rosa elefanten i rommet. Og i forhold til det du nevnte med gaslighting, jeg tror at det er et begrep som har kommet fra filmverdenen egentlig, som handler om at man forsøker å, hva skal man si, ikke validere en opplevelse noen har, da, bevisst eller ubevisst. Så når noen sier at jeg opplevde at jeg ble kalt for noe som har vært ugreit, så kan man vel ofte bli møtt med at ja, ikke, det, jeg må ikke tolke alt i verste mening, og kan det være andre betydninger bak det, og så videre. Men for den som opplever å bli møtt med en sånn gaslighting, så kan jo det gi en opplevelse av at begynne å tvile på sin egen virkelighetsforståelse, og få en opplevelse av å ikke bli validert. Du bruker begrepet mikroaggresjoner. Fortell kort, hva er det? Ja, mikroaggresjoner, det er jo et begrep som, hva skal jeg si, sier noe om, som skjer mye i hverdagen egentlig. Gjerne som oppleves, altså spørsmål, kommentarer, som oppleves ugreie for personer som har en eller flere minoritetsidentiteter, da. Og det kan jo være, jeg pleier å si at det kan ha ulike budskap på et vis, at avsenderen kan tenke at man skal gi et kompliment eller spørre om noe. Men for den som opplever det, så kan det oppleves, oppfatter mottakeren det som en fordom, da. Et eksempel på det kan jo være at ja, så fantastisk flott at du har fått denne jobben, du som sitter, eller du som er rullestolbruker. Jeg har ikke møtt så mange som sitter i rullestol som faktisk er i jobb. Ikke sant? Det er jo
en måte hvor avsenderen forsøker å gi et kompliment, men for den som opplever det, så sier det jo noe om at ok, så du tenker at personer som er rullestolbrukere ikke er kompetente, ikke er i stand til å være i jobb. Er det intensjonelt da? Det kan være begge deler. Ofte er det intensjonelt da, at man rett og slett ikke er klar over det, så det er liksom subtile former som kommer til uttrykk i samtaler. Det kan også være spørsmål som ja, hvor kommer du fra? Og hvis du sier ja, jeg er født i Norge, ja, men sånn egentlig, så signaliserer jo det. Det er jo sikkert en nysgjerrighet som ligger bak når noen spør på den måten. Jeg er veldig skyldig i det. Ja, jeg tror vi alle er sikkert litt skyldige i det da. Vi alle har jo fordommer, og det kommer jo til syne, vi har ubevisste fordommer også. Men for den som blir møtt med det, så gir jo det en følelse av utenforskap, at du ser jo ikke på meg som en som hører til, eller en som er en del av. For det kan oppfattes som et ganske tydelig signal på at du og jeg ikke, altså du er annerledes. Ja, det er jo rett og slett en, kan gi en følelse av å ikke høre til. Da. Signal. Det påvirker jo folks opplevelse av identitet og tilhørighet. I hvert fall hvis man opplever det mange ganger. Og pleier ofte å sammenligne det med myggstikk. Ikke sant? Det å få et myggstikk nå og da, det er ikke så farlig. Det kan vi leve med. Men hvis man blir møtt med det ofte, så blir det ubehagelig. Hvilke konsekvenser kan det få? Forskning på mikroaggresjoner viser jo at det kan få, at det skaper det jeg ofte beskriver som minoritetsstress. En følelse av å ikke være, å være i beredskap. Hva slags spørsmål får jeg her? Her er jeg den eneste som har minoritetsbakgrunn, eller her er jeg den eneste skeive, her er jeg den eneste rullestolbrukeren på arbeidsplassen, for eksempel. Man blir veldig sånn var på hvem er jeg i de andres øyne da. Hva slags... Du glemmer aldri din utenforskap blir aldri glemt, eller du blir påminnet, du kjenner på det hele tiden. Ja, så det er jo for personer som tilhører majoriteten i bred forstand, så kan det høres litt sånn, ja, men er det så farlig da? Men så det er jo noe med mengden at man blir møtt med det såpass mange ganger, at det er liksom helheten av alle de opplevelsene der hvor man har blitt spurt 100 ganger om hvorfor man sitter i en rullestol, eller hvorfor man har den hudfargen man har, da, som kan gi en følelse av utenforskap. Hvor er det? Fordi jeg stiller sånne spørsmål hele tiden, men det er også fordi jeg er geografi-interessert. Ja. Jeg er veldig interessert i verden, og hvordan verden er satt sammen, og at folk er fra altså, forskjellige kulturer. Og det er sånn jeg har vært siden jeg var liten. Hvordan kan jeg finne ut om det, sånn som hvis jeg spør deg, hvor er du egentlig kommet fra? Hvordan kan jeg vite at det er en mikroaggresjon? Hvordan kan jeg detekte det hos meg selv? Jeg tror vi alle kanskje har vært skyldige i å utøve mikroaggresjon på en eller annen måte, at vi kanskje ikke er bevisst på det. Men jeg tenker jo, pleier å si at, for det handler jo også om liksom makt på et vis da. Hvem er det som skal definere om en person opplever seg norsk eller fra Afghanistan, for eksempel, ved å insistere og ikke godta svaret som blir gitt, da, så blir man jo med på, eller det er en definisjonsmakt som pågår her også. Så det er jo noe med at man bør, det skal jo ikke bli sånn at man aldri kan spørre, men kjenne litt etter, er det, ville jeg spurt en heterofil person detaljer om seksuallivet, for eksempel. Hvis ikke, så burde jeg kanskje tenke litt på om jeg skal gjøre det hvis jeg møter noen som er skeive. Og godta det svaret som blir gitt, ikke insistere, tenker jeg jo er en god pekepinn da. Ja. Ja, men sånn egentlig, jeg hører du sier liksom Grorud og Berge, men sånn den hudfargen din er jo ikke... Den er ikke grorutsk. Nei, den er ikke det. Ja. Litt for mye melanin der. Du hørte hva Elisabeth fortalte om da denne, altså påvist diskriminering av folk med ulike funksjonsnedsettelser i arbeidslivet. Hva, er det noe du kjenner igjen, eller hva
Hva tenkte du på? Det er veldig interessant. Jeg kjenner jo til en tilsvarende studie som er gjort i Norge. Der hvor man har sendt ut eller laget sånne fiktive jobbsøknader med utenlandskliggende navn. Den ble jo gjort for en, begynner å bli noen år siden nå, 7-8-9 år siden kanskje, som viste hvor resultatet ble at personer med utenlandskliggende navn hadde 25% mindre sannsynlighet for å bli innkalt til intervju. Og så gjorde de vel en del sånne intervjuer av disse arbeidsgiverne. Nå kan jeg ikke på stående fot huske helt hva som kom. Ja, for det var det jeg tenkte på når jeg hørte om studien. Det er en slags replika av det, for det er en ganske kjent studie, men det var inspirert av det. Nesten samme prosent nå. Ja, for mental helse, eller mentale helseproblemer. Men det som er interessant er at for rullestolbrukere så er det jo enda høyere diskrimineringsrate. De må søke dobbelt så mange jobber før de blir innkalt til intervju. Hva sa de om det når de ble konfrontert med det senere, arbeidsgiverne? Det var mye av det samme. Men det er liksom det at jeg tror de er ukjent. De har ikke nok kunnskap, ikke sant? Og når det gjelder psykisk helse og jobb, somatisk helse og jobb, ikke sant? Så det er sånn gjentagende, tror jeg, at det er det som det grunner. Og også i forhold til den forskning som er gjort på etniske minoriteter. Mm. Det er noe fremmed, ikke sant? Det er ikke den normen for en normal. Men jeg tenker den der instinktive. Jeg bare jeg kjenner ikke på meg selv. Liksom hvis jeg skulle sitte her som arbeidsgiver, så helt, nå skal jeg være helt ærlig, tenker sånn, helt intuitivt, tenker jeg, åh, det blir pes. Ja. Skal noen komme meg med rullestol, og da må vi bygge om rampa, vi må bygge om dassen, eller sånn, ja, det er noen som har mentale problemer, ja, det blir pes på julebordet. Altså, nå svarer jeg, det er helt umiddelbart, så tenker jeg det. Ja, men det er akkurat det som også mange arbeidsgivere, ikke sant? De må være effektive. Det er jo store kostnader forbundet med dette her. Mm. Og det er akkurat en løsning da, må jo være at den informasjonen de trenger på hvem som skal betale handicap-toalett eller en rullestolheis, trappeheis heter det vel kanskje. Mm. Hvem skal betale det? Er det arbeidsgiver? Den informasjonen er ikke god nok fra NAV og hjelpemiddelsentralen. Mm. Så det er helt klart at det er en akilleshæl for å få også mental helse. De med mentale helseproblemer, hvordan skal du tilrettelegge for på arbeidsplassen? Det er kanskje lettere å finne tilrettelegging for en rullestolbruker enn en med psykiske helseproblemer. Hvordan skal du tilrettelegge arbeidsdagen der? Det er alt for lite informasjon om, og det er alt for lite kunnskap. Og ikke minst kjennskap. Og lite representasjon, tenker jeg. Du var inne på det med at vi har jo hørt litt de siste månedene om hvordan det står til i ledelsen rundt omkring i landet når det gjelder mangfold. Ja. Det er jo alt for lite mangfold, og det er jo noe med at min personlige mening er jo at alle ledd også i ledelse skal gjenspeile befolkningen. Mm-hmm. Og har man det, så vil man jo også klare å skape et litt rausere arbeidsmiljø. Og ikke et problemfokus, men mer se det som en ressurs. At her har vi en stab bestående av personer med ulik etnisk bakgrunn, ulik seksuell orientering, ulik hudfarger og forskjellige minoritetsidentiteter. Da. Jeg tror det er en berikelse. Men at det jo selvfølgelig også henger sammen med løsninger for hvordan håndtere det økonomiske, at det kommuniseres tydelig da, fra de som har ansvar for det. Ja. Mm. Helt til slutt, altså, hvordan kan vi bli flinkere til å få øye på disse her ubevisste måtene å bedrive avvisning på? Altså, hvordan kan man trene opp et folk til det? Jeg liker veldig godt et begrep som heter kulturell ydmykhet, eller mangfoldsydmykhet. Er det noen som har tatt ordet for at det egentlig burde hete. Og det betyr jo at man har en slags sånn holdning om at jeg i min livserfaring og min virkelighet er ganske snever i møte med mennesker som er forskjellige fra meg selv. Og at jeg har fordommer, som alle andre fordommer mennesker rundt meg, og at disse
Og det gjør at jeg nok ser vedkommende. Jeg ser bare en liten flik av vedkommende da. Jeg tror at det er noe med å ha en holdning om at at sin egen måte å se verden på ikke nødvendigvis er universell da. Mm. Og at man har en holdning om at man ja, kan komme til å krenke eller utsette andre for ubehageligheter, rett og slett fordi man ikke har den levde opplevelsen med å være skeiv eller være rullestolbruker eller være brun eller svart, for eksempel. Da. Mm. Er det dette man kaller blindsoner? Altså at når det gjelder altså livserfaring, at man kan ha blindsoner for andre folks, at andre folk har andre erfaringer, har andre liv? Ja, jeg tror jo det. Jeg tenker jo at ja, jeg tror vi rett og slett ikke er så bevisst på ting når vi ikke opplever det selv. Det så man jo i etter altså Black Lives Matter, for eksempel, at det er sånn overraskende at folk opplever ubehageligheter som følge av at de har en annen religion eller etnisk tilhørighet. At folk blir liksom sjokkert fordi at de ikke opplever det selv, da, eller ikke har den erfaringen selv. Og, at det, de ubehagelighetene blir usynlige når man ikke rammes av det selv. Da. Ja. Jeg tenker jo sånn på psykisk helse. Det er ganske mange som i løpet av en periode har hatt psykiske problemer, eller har psykiske problemer. Så det er også litt sånn rart at ikke det er mer en bedre forståelse for det. Da. At de også bør være velkomne inn i arbeidslivet og kan jobbe på like linje med andre. Det er også rart fordi man har snakket så lenge om det. Altså man har psykisk. Det har vært snakket nå, i hvert fall i 10-15 år. Mm. Så jeg tenkte på en kar som jeg snakket med, som hadde en liten sånn forbigående, helt naturlig depresjon i ungdomsfasen. Og så ville han gjerne i militæret. Og så tenkte han at, så han skulle skrive noe om seg selv, så tenkte han at det var tøft å si at han hadde vært deprimert. Eller, og det var liksom en sånn, ja, helt vanlig. Da ble det begrunnet som avslag. Han kom ikke inn i militæret fordi han hadde... Han har blitt oppfordret til å være åpen og ærlig. Ja, gjennom diverse kampanjer og alt, og når han er det, så blir han straffet. Ja, ja. Du er syk, kalte de, han viste meg det. Vi tar ikke inn syke, da er det utskilt med en gang. Dette er jo klassisk det man kaller i psykologien for double bind. Ja. Ja. Men det er også interessant i forhold til det, vår studie da, med hull i CV-en. Mm. Det var jo Erna Solberg, sto jo frem og sa at, ja, du synes jeg husker det var henne som sa det, at ja, det er veldig viktig å være åpen, ansett folk med hull i CV-en. Mm. Det var liksom det som var litt bakgrunnen for det vi ønsket å teste ut da. Men det viser seg jo det at det bør man faktisk ikke være i dag. Vi er ikke klare for det enda, til å være åpne om hvorfor man har hull i CV-en. Det er bedre å si at du har vært på fylla i fylla i Asia eller Afrika. Det er bedre. Det er jo fristende å ta fram de gamle bevingede ord fra Arnulf Øverland, at du skal ikke så inderlig vel tåle en urett som ikke rammer deg selv, men det blir for klisjéfylt, så det vil jeg ikke si. Men Per Are, Vinje og Elisabeth, tusen takk for at dere kom og delte av deres kunnskap. Takk.